At men du brukte selv uttrykket liksom egen boble. Ja. Slik at ble det hele litt vel rosenrødt i begynnelsen? Ja, det var kanskje for bra for meg da. Ja, ja, muligens, altså. Liksom, jeg får lov til å ha det bra, liksom. Ja, du tenker nå i ettertid at... ja, det var det liksom ja. Kjempebra, og derfor så skulle ikke jeg få ha det sånn. Ja, men jeg tenker sånn, så kunne det vært noe, eller noe bare gjetter jeg, altså, det, men det at du ikke tok det opp med meg for 14 dager siden, er det noe, ville det vært noe sånn som i retning at hvis du først begynte å snakke om det her, så ville vi kanskje begynne... Kunne det være du ikke syntes det var noe lurt av meg å gå inn i et forhold? For eksempel, eller at vi da kunne begynne å problematisere sider ved det som... Mm. Slik at du... Det blir for mye å tenke på, liksom. Slik at du unngikk det av den grunn, kunne... Ja. Hva tror du om... Ja, det kan godt hende det. Ja. Men det er jo fordi det liksom... Ja, det kunne vært liksom i veien for meg, da. Eller jeg var... Ja. Det kunne jo ødelagt for meg det også. Hvis jeg skal hele tiden tenke over hvordan jeg tar ting, liksom, når det kommer.